Den der steinen der, det var et håndtlig på. Det fikk vi hos en mann i Ravika på Skorøya. Ja. Han fortalte det at Ravik Troll var så idig av å felke småsekk. Men han hadde glemt seg av sånn at ja, men det er sagt det. Har du orden i sakene? Ja da. Det er sagt alle ting. Hva sa du da? Her har vi ikke vært. Å nei. Hæ? Altså får ikke vi laste oss inn. Nei, det må vi ikke. Nei, ja. Nå lurer du på hva det der er. Nei. Hvorfor noe? Det der er sånn. Da er det til å ta skjelme. Hva? Det vil ta skjel. Ja da, hvor i alle dager hentet du den ut da? Nei, det har jeg sett hjemme i også. Åja. Bare litt mindre. Ja, men det er det. Det kaltes for en skjelgrav. Ja. Men det var oskjel da? Ja, det var oskjel. Ja, det var til eget bruk. Ja, men... Eller leverte de til Lofoten? De leverte til Lofoten. Ja. Skrella den her og salta den og sendte den til Lofoten. Ja, gjorde de hjemme i også. Åja. Ja. Der det var strøm og sånt. Der. Ja, riktig. Ja. Dette er sag til å sage is med. Ja. Kan det stemme? Det stemmer. Ja. Og den har brukt til å... Det er tømmer. Rekt tømmer. Ja. For å vinne med dem så måtte de sage dem av for at... Hva kaller du den her da? Det er det... Ja. Og du har ikke sett den før? Ja, ja. Har du sett den? Ja, ja. Hvor? Men nei, det er vanlig hjemme i oss. Ja, men du skjønner... Til fiskebruk. De ble jo kalt for tyskere, de der. De er kalt for tyskere, ja. Ja, og det kom av det at... Den... Bergens Handel. Ja. De handlet jo med tyskere. Det var jo den Hanseaten. Ja. Og så var det jo forbudt å lage... Sånn der greia, for det var jo et salgsvare fra Tyskland. Mm-hmm. Så det ble de kalt for tyskere, og det var jo da sånne silgarnskauga. Ja. For å fløyte silgarn. Men de kalte de for tyskere da, for at de ikke fikk lov å lage sånne selv? Ja, nettopp. For det var bare bøndene, innlandet, som fikk lov å lage tynne. Kvarter og ja. Åtlinger, som de ble kalt. Ja. Ja. Og det var jo da, her har du en sånn. Der har jeg en lite. Og det hadde bønderen på innlandet lov. Altså, men da måtte du bo et stykke til fjells. Ja. For eksempel i Bålselva, der oppe igjen. Men disse skoene her da? Hæ? Disse her. Det kalles for ragga. Ragga? Ja. Ja. Det var jo i de gode gamle dager, og det var snø. Ja. Så vi gikk du på det. Og det var et kunstverk, damene da. Ja, det var mye. Mye arbeid. Mye arbeid, ja. Og så skal jeg betale noe mer. Vi har faktisk ikke sånn gamle sjølåtta. Nei. Nei, merkelig nok. Rart at vi ikke er sånn. Men vi hoppet over det. Og du ser de båtene her, ja. det var sjøvåter og sånt der som var riktig som en tro på. Gamle sjøvåter så var det. Ja. Som de slippte til å syde under, for at de sa jeg at du kunne gå på sørpe snø uten å bli våt. Ja. Solid. Så er det. Ja. Ja, men det er samlet sammen mye her. Det er helt sikkert. Hva sa du nå? Jeg ser at det har samlet sammen mye. Ja. Det er bra de samling. De som har laget de båtene her, de heter Karnott Andersen. Mm.
Ja, og du vet, du tror at det var bare de her båtene, og tar du feil. Brannlaget. Det her er det familien Bindaling, rett og slett. Åja. Ifra... Ja, og kjeksen. Det var den der. Åja. Den minste, og så... Ja, det var vel ikke... Ja, det står jo her, Bindalsbygd. Ja. Alle åtte båtene. Ta og kjøre, du. Jeg tror vi må ta og kjøre, ikke sånn at vi, hvis vi skal nå ferie, så må vi nesten ta og kjøre. Ja, men det var jo det jeg sa, at vi hadde pratet oss bort.